herregud. Nå er vi der. Nå er vi der. Det var så god respons nå på sist prediction. Ja. Jeg der, så da kjører vi en prediction mot Bingo Power av. I dag er det torsdag, 2 dager til runde 3 av cupen. Bingo Power Classic i Gaupne, er det det? Mm. I regi av, ja, Bingo Power, med Vegil og han Bolstad, er det ikke det som står i spissen? Mm, ja. Lørdag er konkurransen. Det står på arrangementet at det begynner 11:30. For deg som ikke har muligheten til å reise og se på konkurransen, så ble det livestream. Det kan jeg komme mer tilbake til. Ja, lørdag, 11:30. Det er det viktigste. Tenkte vi kjøre en prediction. Gå gjennom utøverne og øvelsene. Og kanskje, ja, si hvem vi ser for oss topp 3 i de ulike øvelsene, og hva vi da tror topp totalen vært det. Vi kan først begynne med hvem som deltaker, for nå de siste 2 dagene så er det vært meldt om 2 stykker som trukket seg, og det var allerede, ja, færre påmeldte her enn til de 2 andre stevnene. Om det at folk er fornøyde med mengden poeng de har, eller om de synes at det var tunge vekter, det er ikke godt å si. Men det er i hvert fall en uppelig mulighet for deg som deltaker her til å skaffe seg poeng. Ja. Du har Magnus Sødegård. Han var med i de 2 første stevnene, er han ikke det? Ja. Knud Arne Risholm, han har også vært med på de begge 2 første. Og så har vi en kjenning til Menersen. Ja. Han er med, han har ikke vært med tidligere i år, men kommer tilbake til Tim. Så du er Evin Itland, eneste som ender opp med å representere gymmen. Bjørn André Solvang er tilbake igjen, etter en stund vekke. Kim Ness, han som vant Bingo Power Classic i fjor. Espen Nordhagen, Morten Krossnes, Big Baby, treningskompisen til Strømmen Knut, og Sebastian Hellander. Ja. Ja, hva sier du om feltet her, Johan? Nei, det er noen som var med tidligere i år, og mange gamle kjenninger, nesten som heller ikke var med på køppen. Ja. Mange. Nordhagen var med på køppen, og Morten, og... Ja, det er liksom, når du ser på utøverne og øvelsene, så er jeg for meg en klar topp 3, men det er jo, alt kan skje, vi får se når vi går gjennom da. Du er jo sånn som Strongman Knut, han har det godt med poeng, men han har sagt han har lyst til både høste erfaring og være med på cuprun, i tillegg så er han jo vært god å filme konkurransene, så jeg håper jo at han gjør det nå også, selv om det er livestream. Ja, og så er det nok Bjørn André, jeg rekner jo med å si han er med, at han har lyst til å kvalifisere seg til finalen, eller NSM. Hvis ikke, så kan det jo være at, eller vet jeg, at han er glad i penger, og det er jo god pengepremie her. Ja, ja. Det er virkelig gjort en det. Kjempejobb, bra støtte i lokale bygder, med 20 000 kroner til førsteplassen. Ja. Totalt 35 000, så det gjør det jo litt ekstra kult. Det er ikke bare køpppoeng og etter og ære, men ja, litt ekstra. Ja, kan ikke bare begynne. Nå sa jo 2 stykker hadde trukket seg, det er Yngve Raknerud. Han var med den første, og sendte han opp med å trekke seg i både forrige og nå i denne. Ja. Og så er det Morten Aamodt, han meldte frafall i dag. Ikke, ja, kroppen ikke spilt helt på lag etter sist konkurranse, og han har ikke akkurat holdt igjen på jobben heller, så han har sprunget rundt på taket når han allerede er inne, så ja, da ble det sånn. Pusteøvelsen er markløft for repetisjoner. 320 kilo. Det er vel den tyngste vekten som har vært brukt i en norsk konkurranse i markløft for reps. Ja. Det kan godt være. Hvis jeg sammenligner det med NSM, da hadde de vel 300 for reps, for ja, det er en del år siden nå. Det er mange år siden. Ja. 2009. 10. 10. 10. 10. Ja, det er en del år siden nå. Det lå med drakt. Ser på utøverene her, altså markløft for reps, 320 kilo. Her ble det avgjørende, for sånn så strongman Knut,
Ja, han er vel, og Sebastian Helland. Det er vel de Ja. to som ligger på nippet om de klarer å ta N. Ja. Og det ble jo avgjørende poeng. Det er klart det. Du som Even Idland, Morten Kosnes, Magnus Ødegaard, der har du vel tre stykker som ikke kommer til å ta 3,20. Ja. Så iallfall basert på det jeg har sett tidligere. Så det ble jo veldig avgjørende for Knut og Sebastian for å få med seg viktige poeng der. Som du ser, ble jeg så klare å ta 320 for repetisjoner, da. Det er jo Tim, så har du Bjørn André, og så har du Kim, og så har du Espen Nordhagen. Ja. Ja, det er litt interessant med Tim, da. Tim tilbake, og vekke lenge. Men ja, når du ser han, så er han iallfall for meg større enn det han var sist han konkurrerte. Så hvis han er ja, bare minst like, hvis han bare er like sterk som det han har vært før, så er jo dette en veldig god øvelse for han. Ja, det er det nok. Hva tenker du, hvem er favoritten i den øvelsen? Hvis vi på en måte sier vi sitter igjen med de navnene, Tim, Bjørn André, Kim og Nordhagen. Hvor mange repetisjoner er det mulig å ta? 60 sekunder, reime og drakt. Du har jo sånn, på en god dag så er nesten alle de fire, gjerne med unntak av Kim, i stand til å komme opp mot 360. Så hvis du da kutter ned 30-40 kilo og skal gjøre repetisjoner, vet ikke hvor mange som er mulig, jeg. Nei, tre. Ja. Tre, fire, fire. Noen klarer fire, så tipper jeg at det vinner. Ja, det er jo tung vekt, så det er sånn ja. Når vi snakker om det, at det er fire reps liksom er det vinneren tar, så vil jeg si at det er litt tung vekt, men ja. Det er nå så. Men jeg føler jo Tim, han er sånn som jeg husker han, så har han jo så mye power. Men problemet er jo kanskje at han ikke tåler å være så sterk som han er. Så jeg tenker jo med en gang på skader. Jeg tenker hvis Ja. han ikke skader seg, og han er i form som han har vært, så tenker jeg at det er en øvelse han vinner. Ja. Men ja, jeg kjenner ikke til hvordan han har trent de siste par åra. Bjørn André er jo litt sånn ja, kanskje ikke klarer 3,20 på trening, og så ser han på konk at noen har tatt to, så da tar han tre. Ja. Nei, det er interessant å se hvem som stikker av med den. Ja, hvis du må si topp treen din i markløft, hva er rekkefølgen? Tim og Bjørn André Espen. Ja, i den rekkefølgen. Ja. Ja. Ja, jeg tror jeg kan være med på den. Det er sånn jeg ser for meg Nordhagen er nokså safe tagen tre stykker, egentlig. Ja. Så da er det liksom at de andre må være i stand til mer. Det er jo første øvelsen, litt spesielt. Det er sånn, du er ikke sliten fordi det er første øvelsen, men samtidig så vil ikke jeg hatt det som første øvelse. Det er ikke sånn, du ville Nei. hatt en pressøvelse bare som oppvarming. Sant? Ja. Men det er vel litt det at de tenkte at det er såpass tung vekt at de vil ikke ha han ute i konkurren. Men da sier vi det der, så kommer vi over til dekkvelt for repetisjoner. Da skal de ha 410 kilo, 8 repetisjoner. Det gleder meg å se. Det Ja. er ikke ofte du ser både dekkvelt som alene øvelse, men også 8 repetisjoner. Nei, det er mye, det. Så er det, sist jeg sjekket værmeldinga, så var det meldt sånn 22 grader, og så skulle det begynne å regne sånn 12-1-2-tida, og det er jo ca. da konken begynner. Så tingen er jo at det kan jo endre seg. Er de heldige, så endrer det seg rett vei, sånn at det ikke begynner å regne før etter den øvelsen. Ja. Men jeg har hørt rykter om at de har lov med klister, men hvis det regner, så blir det ikke lov med klister, men det samme dekket. Så det kan jo endre ting mye. Du som Espen Nordhagen vet, jeg er veldig glad i klister, for det gir meg en liten trygghet med Ja. biceps. Men ja, som for gammelt av, så er vel blant Norges beste dekkvelter våre Bjørn André. Han har vært vanvittig god i dekkvelt. Kim ser jeg for meg er god i dekkvelt. Ja. Even, han er god i dekk. Even er nok en jeg mest tenker mest håper at det regner.
For han har litt den der bonusstyrken og klarer seg fint uten klister. Ja. Men samtidig, hvis han ikke hover på rett plass, ble han stående i 40 sekunder leid etter grep. Så det er litt sånn, det avhenger av at han er der. Ja. Knut er også god i dekk. Men det er litt 8 repetisjoner. Tror du det er sånn at, si hvis det er fint vær og de er klister, tror du det ble sånn at 7 av 10 fullfører, så er det best 10? Eller tror du det er sånn at det er bare toppen som fullfører? Tenkte du, du har 60 sekunder på deg. Du ser tilbake på NSM-kvalikken, så hadde de 400 kilo dekk på 10. Og da hadde vi, i starten var det 8 reps, jeg ville ned til 6 reps. Men tror du når det var 8 reps, var de beste tiende ned mot sånn 35 sekunder når det var 8. Og så kom de ned i sånn 24 sekunder når det var 6 da. Stemmer. Så nå, når det er 8 nå, og det her skriver de at dekket er litt tyngre, men folk er ikke like godt trent over dekk nå, så der de var når det var dekkvelt på kvalikken hvert Nei. Eneste år. Kan jeg også stemme det, ja. Så er Kim er en kjent med dekket, og han er eksplosiv som fan. Så... Jeg tror jeg har sett Bjørn André øverst her. Bare fordi jeg vet hvor god han har vært i dekk for gammelt av. Ja. Og så kan han også på dekkvelt på filmen til Espen Nordhagen, den andre siste. Da så det veldig lett og fint ut. Ja. One Motion og Bjørn André er jo en sånn som heter Gear Extra på konkurranse. Men det er tett opp bak Bjørn André, så jeg tror jeg med Kim, som er nummer 2. Nummer 3 synes jeg er veldig åpen. Men hvis Tim ikke skader seg i markløften, men henter selv til litt der, så tror jeg Tim kan ta tredjeplass. Ja, det kan han da. I dekk. Selv om han, jeg synes han er åpen. Jeg tror det er mange som kan komme inn der. Jeg tror alltid fra Even til Strongman Knut til... Jeg kjenner ikke til dekkvelten til Sebastian Helland, men han er bygd for å være grei i dekkvelt. Så. Ja. Ja, nei, jeg gleder meg. Jeg er spennende for den øvelsen. Jeg håper det ikke regner. Jeg håper vi får se de mer klister og 8 repetisjoner. Ja, ja. Vet ikke om det er parøvelse, men jeg håper virkelig at det er parøvelse. Det er kult å se 8 velt to ja. Mot den annen. Joke frame medley. Da skal de gå med 380 kilo frame. Nei, joke. Det er jo litt lettere enn det de hadde nå i jakter. Men så skal de ha det i en medley med 300 kilo frame tilbake igjen. Nei, jeg tror det er to lengder med yoke og en lengde frame. Ja, jeg har hørt folk snakke om det, men jeg tror det er feil. Ja. Tror du det er feil? Ja. Kan hende. Får bare se. Nei, jeg mener det. Jeg hadde knut... Nei, at han... At det er ved navn, så det. Men det er ikke det som står der. Nei, jeg har bare fått det her. Så, og når han leste, Even leste i noen tekst, der sto det 380 kilo yoke, og så løpe 15 meter, og så 300 kilo frame. Men uansett, vi får se, jeg vil i hvert fall sagt det er brutalt hvis vi skal gå 30 meter med 380 yoke, og så gjør den framen. Ja. Men uansett, jeg tror ikke det vil endre resultatet så mye, om det er det ene eller det andre. Jeg tror det, på en måte rekkefølgen vil være nok så like. Først og fremst, hvem er de beste jokerne her? Knut må vi jo sette der oppe. Ja. Han er veldig god i jok. Bjørn André er litt sånn, kommer han på vekta? Men med denne vekta så tror jeg han også er høyt der oppe. Even ja. Kan være god i jok, men Even ja. Ikke trent. Særlig til seg sitt i hvert fall. Nei, jeg tror jeg ikke. Han har ikke hatt mange møktene hans i mars. Så Espen Nordhagen, han jobber hardt med jokene. Han har sagt han sier han skal legge mer fokus på å være gode strongmen eller gode joker, ikke bare trene så tungt. Om han har fått nok tid på det, tror jeg ikke, men det er nok i hvert fall vært det bedre. Kim kjenner ikke til, men sant, du ser på vekt, altså, hvis jeg bruker tunge utover henne, så veger Kim minst av alle, og det er ofte ikke en god ting i ork, men samtidig, så hvis ryggen hans fungerer, så er han jo, ja, god, som han viste i fjor når han vant. Ja.
Og så er det jo sånn, ja, fullfører Jåken kommer til framen, så er det, ja, 300 kilo frame etter Jåk er ikke det samme som 300 kilo frame til vanlig. Så vet jeg ikke hvem som er favoritter her. Det er jeg, jeg må si, jeg ser på de mest de samme tre igjen, men det Jåk ikke var den beste øvelsen for Tim. Jeg vet ikke hvor Tim trener, men hvis han ikke trent på York, så er det en øvelse du ofte får bank ja, når du er, hvis du ikke har trent på. Ja, ja. Det er sånn jeg ser for meg at Knut kan være helt der i toppen med York. Han er bare i framen der han er i Farmers, men samtidig så er det akkurat jeg ser for meg at han, ja, at han, selv om han er god i York, så tapper det han for grepet der. Vi så jo på, når i forrige konkurranse i Agder, selv om at der var det jo annerledes med Jåk og så Sandsekk, og Sandsekk ikke en god øvelse for han, men uff, nei, vanskelig, hvem setter du topp 3 Jåk frame? Ja, Bjørn André, jeg tipper Bjørn André i topp 3 uansett. Ja, og jeg ser for meg Kim Auer topp 3. Kim Auer topp 3 uansett. Ja. Jeg er ikke helt plassert på første og andre prøve, men de er begge deg i topp 3. Hvem, og altså, hvem står det i møtler på tredjeplass da? Er det Tim og Knut? Ja, kan godt være. Sebastian Helland, hos han i York, han er nok så grei i York. Han er i hvert fall stor og gått litt ned i vekt. Ja, ja, han gjorde det vel helt greit på York nå sist. Ja. Tror jeg. Ja, nei, får se. Nei, det er litt. Stokk for Max. Åpen på 120 kilo. Det er vel Tommy Solheim stokk. De står ute og ser opp i skyene, eller regnene, eller sola. 10 kilo økninger. Ja, den er vel helt garantert Bjørn André sin. Ja, han tager det han må for å vinne. Han tog 160 på trening. Hvis han tager, i hvert fall hvis han er i stand til 170, så er det ingen som matcher han. No. Med helt, altså hvis alt klaffer, så kan noen matche han på 160. Men jeg tror det antyngste løft har vært 150, og at Bjørn André vinner øvelsen 160. Så jeg får med Bjørn André vinner han, og de som kan kjempe om en andre plass, det er nok Tim, og det er Espen Nordhagen. Kim tok vel, hva er det, 155 i Apollons i fjor? Var han ikke det? Ja. Jeg mener det, men sånn som han løfter, sånn teknikken hans er, så er han nok litt bedre i Apollons enn Stokk. Ja, jeg tror det. Så jeg tror, ja, garantert Bjørn André, så verte det Nordhagen og Tim bak. Even, han, ja, han tenker bør ta 140. Ja, skulle tro det. Og hvis ting går helt konge, så kan han ta 150. Ja. Både Knut og Big Baby, Morten Krossnes, lovløfter på 140 på trening. De har riktig nok stått inne. Det er en stor forskjell på løftet stokk inne og ute. Ja. Men han er vel helt like stokk, så det skal jo konkurransen, så det er en bonus igjen. Så ja, nei, det er, jeg tror nok det er relativt høyt nivå i stokken. Jeg tror du kan få over halve feltet på 140. Hvis det klaffer, men det er det der, det er, nå er stokk. Stokk er ofte en av de første øvelsene. Nå på lørdag så ble det den endt siste øvelsen. Ja. Du kjenner deg i føttene, og du står kanskje og ser i sola. Du har i hvert fall ikke den samme koordinasjonen som du står inne i et lokale. Nei. Men ja, jeg tror topp 3-en der er nok så greie. Sånn som Tim har vel 280 i pushpress. Så jeg tenker hvis han er i stand til å, hvis han er i stand til å vende stokken og trene på det, så
så bør han ta 150 i stokk. Ja. Men det er jo det, jeg kjenner ikke til at han har trent noen ting, men han hadde ikke vært med, altså. Jeg er nok så sikker på hvis han ikke hadde trent. Nei. Tror du nok han har sett at da, han har lyst kanskje å kvalifisere seg til finalen, og at det er penger, og at han er jo stor og greie for, men han har ikke bare vært med her for å forløye. Nei, for det. Siste øvelsen er stein. Steinserie, like så i fjor, mener jeg, opp til 120 cm. De fem steiner fra 140 til 200. Der har jeg også hørt at hvis det regner, så blir det steinrepetisjoner og ikke steinserie. Og da lurer jeg på om de kunne velge i mellom 160, 70 og 190 for reps. Aha. Så ut av hvordan værmeldingen siste jeg så, så er det jo nok så sannsynlig at det regner, men ja, det er jo fortsatt ikke regnet noen ting heller. Det var i hvert fall meldt over 20 grader, så de kommer ikke til å fryse om det så regner, men det er jo steinverte fort en annen øvelse hvis det regner. Imponerte hvis de står i klissblaude steiner og noen tar 190 steiner. Det har vært ikke gilt ut. Hvis du ser på feltet da, hvem er de beste steinløfterne? Hvem var det som vant øvelsen i fjor? Ja, hvem var det? Var det Kim? Det går til jeg husker det tok litt av på stein. At det var godt. Det var vel... Jeg tror det var Kim. Var det noen som tok siste steinen siste gang? Eller før enten det var Bjørn André som gjorde det så vilt, eller at det var Kim, men... Nei, jeg er ikke sikker. Nei, uansett, hvem er beste steinlufteren her? Nå skal ikke jeg snakke imot Knut nå etter sist kunk, men... her er du altså 140, 150, 160. Er det ikke reggen, så er det nok tre steiner til 1,20, noe... Atle i feltet her er i stand til. Ja. Magnus Ødegård er god i stein. Ja da. Han er høy og ja, er god i stein altså. Men så er det nok det som vil skille dem. Det er jo de som klarer å ta den fjerde steinen på 190. Da tror jeg de henter mye poeng, for jeg tror ikke det er mange som kommer til å ta den 190 steinen. Og ja, får ikke snakke om 200 steinen. Hvis noen klarer den aller siste, da må det være motivasjon til å vinne. Hvis du tar den, så vinner du hele kunken. Det tenker jeg er det som må til for at de skal vinne. Ja. Så er førsteplassen din i stein. Det er jo litt sånn som det er i atletikkonkurranser, sant? Hva har du kjempet for? Ja. Det er litt mer å pushe deg på steinen. Selvfølgelig. Har de stått i 20 grader? 22 grader i 3-4 timer, så kommer det fort kramp og sånn når du kommer til stein, så det kan være det tøft. Men det er vel Bjørn André og Kim, det jeg tenker, så er toppen der. Ja. Det er jo ingen av de som har konkurrert så mye, så det er Bjørn André her. Og som regel i de fleste stormkonkurrenser er det stein. Og du ser bare, han skal ikke mer enn 2-3 økte før han er og rapper på 180 stein, liksom, så det er... Han er en bankers topp 2, tenker jeg. Så er det på en måte sånn som Kim, hvis Kim ligger an til å kunne vinne konkurransen. Han er heimafavoritten, publikum heier på Kim. Og hvis han på en måte gjør det bra i stein, ja, og kroppen, ryggen ennå henger sammen, så kan han være en som tager seieren, bare for det at det er ekstra lyst på 20 000 kroner. Nei, det er... Det er mye som kan komme an på det, ja. Ja. Men, ja, man kan ikke... Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om her, både om livestream og den her strengt resultat, der dere kan følge live resultat og etterpå. Men for de som ikke er interessert i det, bare vil få under prediction, så ja, skal vi ikke dra det ut så mye lenger. Nå må vi gjøre de fem øvelsene. Hvem står på pallen og hva rekkefølge? Ut av det vi har sagt nå, så har vi vel Tim, Bjørn André og Kim på pallen. Ja. Så er det rekkefølgen. Jeg...
Jeg ville nok satt penger på at Bjørn André stikker av med seieren. Jeg vil ikke si at den er liksom klinkende klar, for Kim Nei. viste i fjor. Og Kim har erfaring sikkert med deler av dette utstyret. Og hvis Kim, ja, hvis ryggen er i Ja, stand, hvis så han er er han et olja lyn. ja. Men tingen er det at jeg ser for meg Kim med en tabbe kan dette ned på en altså tredjeplass. Han kan gjøre det. Han kan komme ned mot en fjerdeplass, i verste fall i markløft. Men jeg føler liksom Bjørn André er topp to i alle øvelsene her. Mest som Bjørn André er en tabbe, så vil han ikke dette lenger ned. Så jeg tror jeg ville satt pengene på at Bjørn André tar i konkurransen. Kim Bandre. Ja, tror nok det. Så er det den tredjeplassen. Altså ut av det vi snakket tidligere om, så er det jo Tim. Men ja, jeg vil ikke kurse noe, men jeg føler jo at det har vært så lenge vekke, det er så tunge vekter. Nå vet jeg ikke hvordan han er trent. Han er Nei. veldig mye power. Mest så jeg tenker han ikke tåler alt den styrken han har. Så, nei, jeg skal ikke si ordet, men jeg vil si Tim på treet, da. Og unna der så syns jeg nesten det er helt åpent. Det er egentlig det. Det er nesten sånn at alle de andre kan komme på fjerdeplass. Altså Magnus Ødegaard, Strongman Knut, Even Nidland, Nordhagen. Nordhagen, Ja. Big Baby. Han vil nok få bank av erfaringen sin. Sebastian, ja, nei, det er vidt åpent. Det er så, jeg vet ikke om de tenker sånn, men jeg tenker for at det er en god trøst her. Om du så ikke gjør det så bra, så er det en god trøst at en niendeplass her gir deg 5 poeng. 5 poeng, ja. Og det vil si, Ja. en niendeplass, la oss si sisteplass, gir deg 5 poeng. Om du var femt siste på den første konken, så fikk du vel 0 poeng eller 2 poeng. Ja, så ja, det er mye poeng å hente her, og det er ikke dumt å være med her for de som Nei vil da. sanke poeng til finalen. Stemmer det. Men jeg tror hvis sånn som Strongman Knut, hvis han klarer en rep på marken, da har han bygd sjøltillit. Han har fått med seg mye poeng. Ja. Dekkvelt er en god øvelse for han. Yoke en god øvelse for han. Har han gjort det bra der, så kan han ta en fint 140 i stokk. Ja. Stein kan han få en god tid på de tre første. Altså, ja, Ja, han kan han kan komme på fjerde, fint ta han, fjerdeplassen. hvis alt klaffer. Ja. Ja. Ser du Nordhagen, han har jo hatt en tendens til å underprestere, men den beste konken hans kanskje de siste 2 åra, det var Bingo Power. Ja. Så det passer jo han òg med sånne tunge vekter. Han er god i stokken. Marken, der kan han kjempe om Ja. førsteplassen. Kan det. Så nei, jeg syns det er vidt åpent, altså. Jeg gleder meg. Så dere ser nede på linja her, så er det et kamera der det står ett tall på. Det signaliserer at denne konkurransen har livestream. Og livestreamen finner dere via Bingo Powers i Facebook-sida. Men på en måte for å bare huske én ting, så kan det være å huske strengtresults.com. Kan dere trykke 'competitions', altså 'find' eller 'ongoing'. Det spørs hvis dere går inn på når konken holder på, så blir det 'ongoing', og da står Bingo Power. Kan dere trykke inn? Det blir resultatet oppdatert live, akkurat som det skjer i konkurransen. Og så er det hyperlink og hyperkobling inn til livestreamen med å trykke på det kameraet. Så tenker jeg skal fortelle litt om strengt resultat her etterpå. Så hvis du er interessert i det, følg med. Lykke til, alle utøvere. Vi kommer dessverre ikke opp denne gangen. Selv om jeg hadde lyst. Johannes hadde ikke lyst. Nei, lange tur. Langt. Men så, nå må vi ete. Da har jeg åtte,
Så nå tenkte jeg at jeg kunne vise det jeg snakket om. Det viktigste, hvis du har lyst til å få med deg konkurransen, det er egentlig å huske www.strengtresult.com. Hvis vi går inn der, så kommer vi til noe jeg synes er veldig gilt bra. Nå brukte Yngve og Egil detten til å føre poeng i den forrige cuprunden. Nå til helga så er det ikke bare cuprunde 3, men du er også Clash in the Mountains i regi av Kiki oppe på FeFor, og de har jeg også valgt å benytte og bruke detten. Og det er det flere gode ting med. Hvis dere husker strengtresults.com, så kommer dere inn her. Kan trykke competitions, find, og det ser du, nå står vi automatisk på upcoming. Ruller ned her, så ser du det står Clash in the Mountains. Så her kan dere også følge konkurrensene som går samtidig, nå som Bingo Poweren og Blårdag. Der er det jo flere kjente, både i herre- og dameklassen, kan følge med her. Ruller vi litt ned her. Der ser vi Bingo. Kan vi trykke inn på den? Hvis du på en måte skal inn og se her mens konkurrensen allerede er begynt, da finnes den sikkert ikke på upcoming lenger, for da heller den jo på. Så da må du trykke på den det står ongoing på. Da finner du den der. Så upcoming, og inn på Bingo Power. Positivt med å føre her, det er mange ting. Den ene er det at både utøvere og folk som sitter hjemme har mulighet til å følge med på poengene etter hvert som de detter inn. Altså, her kommer det opp samtidig så de som fører poeng legger inn hos seg. Så der kan de følge med, de slipper å gå og leide på å finne ut resultatet. Her kan du se. De som sitter hjemme og ser på livestreamen har jo mulighet til å sitte og se her samtidig. Du kan lett finne frem til dette i ettertid for å se resultat, for de som vil kjøpe tilbake på det. Så det er veldig mye, mye bra med dette, synes jeg. Når vi ser her, så er det jeg har snakket om. Hvis du bare husker strengtresults.com, så ser du det et kamera her nede, der det står rødt ett-tall med. Og på der, trykker du på det, så kommer du direkte inn til livestreamen. Livestreamen går på Bingo Power sin Facebook-kanal. Men husker du bare strengtresults.com, så kan du trykke inn på det her. I tillegg til det da, når det kommer inn flere og flere konkurrenser nå, sånn som nå når Egil har, og nå når Vegil har, og jeg håper mange fremtidige også velger å bruke dette, for det er veldig, veldig, ja, bra. Men, ja, det skulle jeg si, når etter hvert som flere bruker dette, så begynner utøverne seg med her å bygge seg opp en utøverprofil, som kan være veldig kult for fans, og også utøvere, for å liksom følge med på, ja, hvem utøverne våre med på, hva er de gode i. Bjørn André, han er jo konkurrert veldig mye, så vi kan ta et eksempel av han, som er grunn på Bjørn André. Så ser du at han har, ja, jeg tenker det, han har en veldig stor profil, altså han var med på mye, står top achievements av han, så tar vi høyene, alder, sånn og sånn. Så ruller vi litt ned, han er det jo veldig mye resultat på. Så ser du for eksempel her, beste strongman løft, så står det forskjellige resultater han har gjort der. Han tok 380 kilo i markløft med drakt, han tok 200 kilo i stokk, 95 kilo i hantel, 4 repetisjoner, det var i Østerrike i 2015. Så kan man gå lenger ned her og se. Dette synes jeg er litt kult, og det er jo sånn, etter hvert når man har hatt mange konkurranser i Norge, så kan man se på, du skal være med konkurranser, og de er med, åja, hva er de gode i? De er gode i disse øvelsene. Og da kan du trykke inn på profilen og se sånn som dette. Ser vi på Bjørn André her nå, så er det basert på en god del resultat. Ser vi jo at, ok, den han har mest på, altså abilities, der ser du at det er beinstyrken, henger høyt. Ser vi på en måte på fordelt på forskjellige greiner, så er det utholdenheten han skårer høyt på. Og som du ser ikke øvelser det inkluderer, så er det sånn så, altså ting som går på tid, holder ut lenge, eller være raske, for eksempel på en carry and drag, sandbag for distance. Kommer ned her, så kan du se på hvordan han gjort det i ulike konkurranser. Dette er den jeg synes er mest interessant og det er kul. Her ser du Bjørn André,
sine øvelser da, i forskjellige konkurranser. Og som du så lenger oppe her, så står det at dette resultatet er basert på 44 forskjellige konkurranser, for eksempel. Så hvis vi ser nå på øvelsene her, så er det ok. Hva er Bjørn André sin aller beste øvelse her? Da står det 987% på fronthold. Det vil si veldig, veldig bra. Jeg tror 1000 er liksom det beste. Så det vil si det at hans beste øvelse, det er fronthold. Fronthold har han vunnet 13 ganger i konkurranse. Altså det er jo helt, helt vanvittig. Han har vunnet fronthold 3 ganger, kom på andre plass 2 ganger, 3. plass 2 ganger. Så det vil jo antas hans beste øvelse. Vikingpress, ikke langt bak. Fingerfinger, som jeg snakket om i filmen tidligere, så har han for eksempel i dekkfelt på 10, der han har vunnet 1 gang, andre plass 2 ganger. Og da snakker vi jo fort internasjonalt nivå. Ja, her, når jeg trykker info her, så står det Kevin om konkurranser, det er snakk om. Så nei, det synes jeg er veldig kult, jo mer tal vi får inn på Aura. De andre oppenkommende i norske utøverden skal være kult for, som jeg ser for deg, å følge med på hva styrke og svakhet folk er, for eksempel i den oppenkommende konkurransen der du skal konkurrere mot. De kommer lengre ned på Bjørn André, så kan vi se hva den dårligeste er basert på her. Og der står det jo Husafell er han ikke så god i. Apollons er han ikke så god i. Men så må du si det, ikke så god i. Ikke så god i forhold til, må han jo tenke. Sant? Han er jo, ser du på en måte på toppnivå i Norge, så er han jo, ja, blant de beste, om ikke den beste, men sammenlignet med, altså totalt internasjonalt nivå og alle, og har i forhold til hvordan han gjør de andre øvelser, så er det, ja, øvelser han ikke er helt topp i. Bagtoss, Husafell, Yoke, ja, så jo stemmer for så vidt, men ikke hans beste øvelser, men som dere ser oppe her, fronthold, vikingpress, fingerfingers, loading race, ja, øvelsene er gode i da. Det var egentlig bare det. Husk strengthresults.com, så kan du følge med på konkurransen i helga. Konkurransene snakkes.